fra besvingen her. De gamle bilene, Sandraugen har jo tatt over startene for det blir rast ut nå, så på Østheim, så kommer Bergseng på. Bergseng på, Sandraugen har vært før I dag også. Det samme. Førstaføreren, bilen og svil ikke på deg. Men Arfin Bergsing har fortsatt... Nei, så kommer Sandraugen på side om side over der nå. Sandraugen var oppe på side om mot Leksabaken. Nå blir det møkkastrutt bak Bergsing. Ja, men det skyter fart I eskorten sin. Bergsing passerer på 38-87. Det på hele veien Sandraugen. Ja, så kommer vi til Bergen, ja.